at volden I livet, I verdens tilblivelse, ikke har moral, vanskelig å leve med. Etter århundre med ustabilitet, kolonialisering, slavedrift og folkemord, alt som heter rett og galt, liv og død, på ditt kontinent brutt ned. Du går inn I stillhetens palass, folkemordet. Og du vitne til hvordan den ene lakunen etter den andre åpner seg hos de overlevende, I språket, I kroppen, I minnet. Til slutt befinner du deg I det ytterste mørket, et svart hull mektigere enn du noensinne har opplevd, forvandlet til et målløst vitne, vitne til at stillheten inni deg og stillheten utenfor deg gradvis konvergerer, at språket og bildene forlater deg. Stor befrielsen ved å komme over forfattere som Dostojevskij og Camus, og ikke minst Sofokles. Du leser, lytter, stanser brått opp. Hva dette? Der inne bak teksten, runget I et rom som du kjente så alt for godt igjen. Og det helt uten forsøk fra forfatternes side på å tilsløre. Du var ikke lenger helt alene. Men det var denne lille setningen, en aforisme av Fredrik Nietzsche, alt løgn, som ble åpenbaringen. Det var da ditt litterære liv begynte. Du hadde lest din første sanne setning. Erland, du har skrevet et essay om vår selvforståelse, eller en slags bevegelse fra det antropocentriske til det økocentriske. Dette et essay som du har skrevet I NY TID, du har skrevet flere bøker om samme problemstilling med menneske og naturen. Hva har fått deg til å bruke så mye tid på det? Hvorfor jeg opptatt av å gå fra en antropocentrisk, du sier menneskesentrert forståelse til en økocentrisk forståelse, det hvorfor det ble present for meg var når jeg oppdaget at den kulturen vi representerer, som vært markant og dominerende de siste 250 årene, hvor vi både har hatt folkemord, genocide, så oppdaget jeg at det med bevares, det foregår et økocide I verden som på planetarisk nivå. Hvorfor ser vi ikke dette, og hva kan vi gjøre for å stanse det mordet eller drapet på dyr, planter, biotoper, som finnes og som det som opprettholder livet på kloden? Jeg spurte meg, hvorfor ser vi det ikke? Hva må til for å få oss til å se det, og hva må til for å endre praksis? For det som foregår et genocide. Mange vil innvende at menneske over naturen, kanskje mer enn med naturen, viktig for vår overlevelse. Og tenker du dette med over og med naturen, eller I naturen, her to forskjellige forståelser, hva? I essay så åpner jeg jo nettopp med, det jeg som snakker I naturen, eller det naturen som snakker I meg? Jeg natur, så jeg en del av dette. Og det som har fascinert meg jo mer jeg har arbeidet med det, den fornektelsen vi har av oss selv som natur. Jeg tror noe av nøkkelen ligger der i vår selvforståelse, så tror vi at vi noe annet enn naturen. Vi tror til og med at vi mer intelligent enn naturen. Ok, dette vi også som natur. Men da jobber I så fall naturen mot seg selv. Og det noe vi må komme til mye større forståelse enn vi har I dag. Eget sted på Årmål. Det et enkelt sted, det ikke strøm, det ikke vann, det ikke internettkontakt.
Det betyder at du må benytte av solcellepanel, enkel oppvarming, hjerterytmen endrer seg ganske fort, trykket utenifra, alt du skal forholde deg til, blir svakere, og du får tenkt og lest og arbeidet på en helt annen måte. Måten du lever på også med på å påvirke måten du produserer tanker på. Fordi det faktisk kroppens relasjon til omverdenen som gjør at vi produserer tanker. Så jeg tenker at man nødt til å endre praksis for også å endre tanker. Det ved endret praksis at vi begynner å tenke annerledes. Du har også skrevet at man må gi mer områder tilbake til dyrene og naturen. Ja, det en radikal tanke, og det skremmende tanke, men selvfølgelig må vi det. Gi meg litt eksempler på hva du mener. Nei, Wilson, store amerikanske forskeren, biologen, antyder i hvert fall halvparten av kloden må tilbakeføres til dyrene, og det er jo et stort tall, og det en operasjon man kanskje på en måte ikke kan se for seg. Men sånn det nå, at det vi ikke ser i dag, det kan bli både mulig og tydelig i andre sammenhenger. Så deltaker i altaksjonen, da var det redde en vassdrag i Norge mot oppdemming. Det var en enkel sak. Det har skjedd mye i miljøvernet siden Marjøla-aksjonen og Alta-aksjonen. Veldig ferdig med å forstå at det mye mer sammensatt, og kanskje i Norge spesielt oljeindustrien, som den største synderen. Nå bruker vi veldig mye mer av klodens ressurser enn det grunnlag for. Så hvis vi fortsetter på denne veien, og vi skal bli 11 milliarder, og alle få like store muligheter, så vet vi at dette går galt. Det perspektivet mitt. Det interessant hvordan du har henvist til François Julian, som har skrevet boken From Being to Living, og viser til kinesisk kultur som kan lære oss noe. Ja, fordi jeg har vært interessert i kinesisk filosofi og litteratur fra jeg var i 20-årene. Men, og reiste der flere ganger, men har ikke forstått det. Og hvorfor har ikke forstått det? Jo, for det en annen syntaks enn vår egen. De har en 2-3 tusen år gammel tradisjon, hvor de parallelt med oss har tilnærmet seg eller forstått verden på en annen måte enn vår. Så det rent syntaktisk, altså det en strukturell annen forståelse. Kort sagt, så hvis vi skal samle den greske og den kinesiske, så forstår vi verden utenifra, som om det en gud her ute som har skapt den, med et blikk som ser det hele, ordner, bytter om, skaper, avskaper, omdanner. Kinesisk forståelse er ikke slik. For kinesisk klassisk naturforståelse så den immanent. Den kommer innifra, det vil si, det som skjer er det som er naturen. Naturen er ikke skapt av noen, hverken en ånd eller noen utenforstående kraft. Den der, og den i endring hele tiden, og den omdanner hele tiden. Så kinesisk naturforståelse er knyttet til at naturen en prosess som hele tiden pågår, og jeg og du en del av den prosessen. Det en annen måte å nærme seg naturen på. Moderne kinesisk kultur, det tatt over vår filosofi via Marx og moderniteten, så nå de på kollisjonskurs med sin egen naturforståelse. Det interessante med språket til kineserne, kanskje som Julian også påpeker, med at de har sånne begrep som fjell, vann. Det betegnelsen på landskap. De har dette med luft og lys, sånne ord som begrepspar. Hvorfor gjør de det? Nei, altså språket dannet på en annen måte. Det dannet ut fra sansning og erfaring. Og mørkt blir lyst, lys blir mørkt, død går over til liv, og liv blir død.
høyt oppe, langt nede. Det verden hele tiden I endring, så det at det parret, altså at begrepene parret, det med på å beskrive hvordan sansningen I seg selv og endring av forståelsen av at verden endrer seg, blir en del av språket. Det et mer diffus språk enn vårt, nå kan ikke jeg kinesisk, men jeg har forstått om det, at det et mer diffust språk enn vårt, men når du kan det, og når du forstår at verden en prosess, så ser du at alt også I språket åpner for denne endringen fra å gå til noe annet, akkurat dette totaliserende, abstrakte begrepsverden som, ja, som på en måte gjør I vår forståelse gjør verden til en gjenstand, noe objektivt vi kan håndtere som en leke eller en dukke. Vi har jo disse begrepsparene vi også, altså dikotomiene. Jo. Natt, dag, jo. Mann, kvinne, jo. Svart, hvitt. Vi setter opp mot hverandre som motsetninger. De kinesiske ordene som Julian bruker for eksempel, han har et ord som divergens, altså slags avvik framfor forskjell. At man divergerer, altså at man skiller seg litt ut, men man ikke veldig forskjellig. Man ikke totalt forskjellig svart-hvitt. Jo, for verden jo ikke svart-hvitt. Den gråtoner, blåtoner, alt bittesmå endringer, og de under endring. En annen ting med det kinesiske som du også refererer til, jo det subjektet som vi har I Vesten, men ikke I det kinesiske. Det ikke et ord I språket deres engang. Nei, det ikke forståelse av subjektet som et isolert individ. Nå finnes det jo som, altså enkeltmennesket finnes jo som størrelse, men subjektet alltid en del av en sammenheng. Den del av en sosialitet, en del av en kultur, en del av en natur, en del av en situasjon, en del av et tidsforståelse her og nå, fossen som strømmer ned, bilen som kjører over veien. Så subjektet alltid knyttet til en sammenheng og den sammenheng det befinner seg I. Vi har dannet et isolert subjekt som søker en abstrakt frihet, og det koster innmari mye penger og påfører oss mye smerter. Hvis vi tenker at alle de isolerte subjektene skal ha maksimalt med frihet. Så det en annen måte å forstå mennesket I sammenheng på. Så det kjærlighetsmøte, møte med din elskede og din elskedes erfaring med selv å ha befunnet seg utenfor språket. En natt hører du sangen hennes, en røst som griper dypt inn I din egen kropp, en stemme så inderlig og nær at den for noen minutter, så lenge sangen varer, gir deg en følelse av nærvær og trygghet. Du har skrevet et kvart liv når du bestemmer deg for å slutte å skrive. Gang på gang har du sett den litterære arkitekturen du har bygget opp briste foran øynene dine. Sett hvordan stillheten bare brer seg ut I livet. Du legger ned pennen. Så det altså slik, når du overhovedet ikke finnes noe grunnlag for etikk, når språket forlater deg, som nå, at du griper til pennen. Du gir deg over til fortryllelsen, drømmen, denne lommen av skjønnhet. Vi kan jo si at kineserne da, eller den tradisjonelle kinesiske forståelsen, vel, det du sier, har ikke trengt denne guden der oppe, og heller ikke satt seg selv som subjekter I posisjonen, men har på en måte vært hatt en slags væren I verden, som en forståelse da. Ja. Men ikke det nettopp hva Heideggers, tyskerens sin filosofi dreier seg om? Ja, altså hans sorgebegrep, omsorg for væren, så ligger det helt klart et... Men han når du skriver han til dette, dette ikke mer enn på 50-60 år siden. Det en ny type forståelse. Har den nådd oss, preger den samfunnet våre? Den en del av kulturen vår? Nei, men den ferdig med å bli en del av kulturen vår? Kanskje. Så Heidegger var jo selv østlig orientert, det sikkert løsningene kommer fra Østen.
det jeg prøver å påpeke at subjektforståelsen I vår tradisjon, den gjør oss blinde for den volden vi utøver. Som en annen subjektforståelse, så, hvor jeg åpner for avmakten med å være menneske. Hvor jeg åpner for det å være tilkoblet naturen. Det også en skrekkelig tanke hvis du tar den inn over deg. At jeg avhengig faktisk av den naturen jeg har rundt meg. Og jeg avhengig av deg som person, jeg avhengig av naboen min. Men den type endring I selvforståelse, så vil det kunne, og det vanskelig å se det for seg, men det kunne bringe meg til å være mer åpen for å samhandle med en natur som truet. Så her har vi egentlig kanskje en av vestens mest kjente filosofer som har dette med åpenheten, altså han snakker om tilsløring, avsløring, tildekking, avdekking. Og det dro noen japanere til Heidegger I Freiburg en gang for å si at hans filosofi traff dem, hvor han sa at det buddhistiske det var for så vidt noe som var veldig interessant, men han måtte tenke ut som fra en vestlig, men at de sammenfalt en god del. Men han har også da skrevet om, altså han har en veldig sånn sammenhengsfilosofi med brukssammenhenger, hvordan ting henger sammen, for at vi skal forstå hvordan ting rundt oss. Han har også dette med metafysikken, en slags kritikk av det meta, altså det ovenfra blikket. Og han snakker om ugrunn, altså avgrunn, ugrunn, at det ikke noen grunn. Så det her. Så det høres jo ut her som, her en som har forstått, eller vi kan bruke I Vesten for å tenke på den måten litt mer økocentrisk, eller hva vil du si om det? Paradoxet jo at vi må jo nevne, eller ha med at Heidegger tilknyttet seg nasjonalsosialismen. Og ble en trodde at den tyske nasjonalsosialismen skulle redde hans tenkning. Det var en kardinalfeil uten like, og det vanskelig for oss å forstå. Når det sagt, så ligger det I tenkningen hans en åpen forværen og en tanke om stell og omsorg som ny I europeisk filosofi. Han kommer ut fra høssel og fenomenologien, det vil si at I stedet for å bare forstå mennesket som et tenkende logisk vesen, så bringer jo fenomenologene, altså høssel, Heidegger og ikke minst Malaponti, de bringer inn den fysiske, sansende nærværet. Malaponti, han sier kroppen et sansende objekt I et sansende verden. Kroppen tenker? Ja, uten at den bare tenker med hodet, men, og da åpner vi for ting som kan kjennes skummel ut, for da mister jeg kontroll, for kontroll får jeg ved å ha logisk kontroll. Og jeg mener at Heidegger befinner seg innenfor denne gamle metafysikken, selv om han ønsker å bryte den ned. Det jeg opptatt av hva skjer med meg når jeg slipper noe av denne kontrollen, og igangsetter andre forståelsesformer, og andre lytteegenskaper ved meg selv. Det truende? Ja. Kan det føre til noe? Jeg overbevist om at det kan det. Men Heidegger, I sin senfilosofi, så kom han jo inn på dette med likesel og saktmodighet, altså såkalt gelassenheit. La væren være. Let it be, som Beatles sang. Og han åpner for poesien og det rent poetiske som en gyldig del av en filosofisk forståelse. Solen står opp hver morgen. Leselampen tennes når jeg skrur på bryteren. Barna mine vokser opp og ser blomstene komme om våren og visne om høsten. Jeg drikker min vin, som alltid å få kjøpt. Jeg gleder meg over familie, arbeid og venner. Når jeg går I skogen, kjenner jeg den dype samhørigheten med naturen. Opphavet mitt. Jeg vet at dette ikke hele sannheten. Det noe som skurrer, men at permafrosten tiner. At ørkenen brer seg, havet stiger. Det bare biter små fortellinger I ytterkanten av min symbolske orden. Jeg har ikke bruk for de fortellingene. From being to living jo denne boken om kineserne. Heidegger holdt på med being. Men hva da living I forhold til det? Hvor kommer living som har en bedre selvforståelse enn being, å tenke being? Det metafysisk at being noe over oss? Eller det
mellom oss, i oss, som også har noe med det kristne å gjøre. Noen tror på en Gud der oppe, andre tror Gud er mellom oss. Noen tanker om det? Det er en plage som Vesten dras med gjennom metafysikken, som du gjenfinner i kristendommen. Og da sier jeg det, og jeg vil gjerne samtidig si, at en vending mot å forstå at verden er helt uten grunn, det åpner for den etikken som kristendommen innerst inne bærer om. Så hvis kristendommen turte en vending på den måten, så vil etikken bli mye mer akutt. Så lenge vi har en å trøste seg til, og en som, og nå er jeg litt protestant her, da, en å, som går til absolusjon med, så slipper de på en måte ansvarligheten. Så ansvaret er dessverre slik at det hviler på oss også, og det er en skummel tanke. La oss holde oss litt mer på dette between versus beyond, som er også en kinesisk figur som treffer dem nærmere, å være imellom, ikke være over. Det er fremfor metafysikk, ikke sant? Beyond. Dette mellom er også noe et par franske filosofer har jobbet med. Gilles Deleuze og Félix Guattari har jo i sine filosofibøker skrevet om alt begynner i midten. Med rizomatikken, altså nettverkstanken, som vi ser mer og mer av i dag, kanskje enn denne hierarkiske trefiguren, så er det mer nettverk og flettverk. De har også begreper som deterritorialisering, for å ta vekk maktstrukturer, for å myke opp. Så har du noen tanker om det, hva de har tilført når det gjelder det økocentriske? Det er fin tenkning, og det åpner for det de løser Guattari gjør, er å åpne opp denne statiske filosofien. De sier vi er en del av et nettverk, vi er en del av en materie som hele tiden er i bevegelse. De er på et forholdsvis abstrakt nivå når de snakker, men jeg tenker sånn så at med tider så vil det komme konkrete mennesker med konkrete erfaringer som vil, hva skal jeg si, dra denne filosofien litt mer ned på jorda, ned i hverdagen. For det vi trenger er jo at jeg har en forståelse som gjør at en, jeg blir tydeligere og mer tydelig for meg volden jeg utøver. To, det blir morsommere for meg å ikke utøve den samme volden. Selvfølgelig så skjer jo ikke endringer fra en dag til en andre, og det skjer gradualistisk. Blodhevden ble avskaffet, ikke avskaffet, men vi begynte å endre på blodhevden for 2-3 tusen år siden. Det at man fraser seg retten til å drepe en fiende når man hadde blitt begått urett mot deg eller datteren eller sønnen din, til å akseptere et frittstående rettsapparat eller instans som dømmer for deg og straffer for deg. Det er enda ikke gjennomført, og det tar tusen av år. Så dette man skulle endre fra en dag til en annen, jeg er ikke der i tenkingen i det hele tatt. Jeg er en tenker og en forfatter som ønsker å så kim til andre måter å tenke på. Løsningene kommer underveis, efter prøving og feiling, efter generasjon med prøving og feiling. Det jeg vil prøve å formidle er at så lenge vi tenker i forlengelsen av måten vi er på, så kommer det til å gå galt. Hva slags kommunikasjon oppstår eller blir en mulighet når jeg åpner for ikke å være definisjonsmakten, men å gå i dialog med det som faktisk ikke snakker mitt språk. For jeg hører alltid bare meg selv, og da hører jeg ingenting. Selv om jeg tror jeg forstår, for jeg forstår med hodet mitt, men jeg har ikke innrett verden i min, som et kroppslig nærvær i meg selv.
avmaktifisering, altså til at vi, hva skal vi si, inntar en mer åpnende naturholdning, økosentrisk, ydmyk, lyttende. Men i det så ligger rundt svingen kanskje en fascisme som kommer og tar over. Og det jo innvendingen fra mange. Helt klart. Skulle det få oss til å la være å tenke det vi gjør? Skulle trusselen om autoritære styrer, erobringer, eller min egen egoisme, altså vi vet nok om alt det som vi tar makt, bryte ned, manipulere. Dette vet vi veldig mye om, og det bor i meg også. Det bor i deg, det bor i alle. Kanskje da dette mest oppmerksom på, vi som brent av både nazisme og kommunisme, det jo nye løsninger som blir totalitære. Og det må vi også da både tenkes inn og leves inn når vi arbeider med disse problemene fremover, som vi ikke har svaret på, men som vi nødt til å stille oss, vi vet vi må stille oss og arbeide med. Takk for samtalen, Erland Kiøsterud. Bare hyggelig.